endelig har vennene fått litt fri da. Det har jo vært ganske hektisk etter at farmen sluttet å gå på TV. Så nå får vi liksom pleie et vennskap og kose oss, fått litt sol. Ja, kjempedeilig. Vet du hva, Vendela er fantastisk lett å ha med å gjøre. Det er det som er så kult med henne. Man tenker at dama der, hun er kravstor. Men det er du ikke. Du hadde jo koset deg, du, så lenge du visste at vi skulle til et eller annet hyggelig sted og tatt bussen, liksom. Absolutt. Det er det som er bra med henne.